Se for deg at du fjernstyrer hvilken som helst maskin fra hvor som helst I verden. Med Steer det nå mulig. Den skybaserte teknologien lar deg fjernstyre anleggsmaskiner enkelt, trygt og effektivt. Steer utviklet for å øke produksjonskapasiteten og minimere risiko ved å fjerne sjåføren fra farlige miljøer som blant annet ustabilt terreng, rasfare, forurensning, ekstreme temperaturer, eksplosiver og stråling. Steer gir sjåføren mulighet til å håndtere flere maskiner samtidig og enkelt bytte kjøretøy med et tastetrykk. Maskiner kan kjøres manuelt via høyoppløselig video uten forsinkelse, eller de kan kjøre autonomt via forhåndsdefinerte ruter. Med dette systemet det mulig å plassere tre sjåfører I hver sin tidszone rundt om I verden, der alle tre kjører samme maskin I hvert sitt 8-timerskift. Slik kan produksjonen holdes gående, uavbrutt døgnet rundt, gjennom hele året. Å integrere Steer inn I arbeidshverdagen veldig enkelt. Teknologien kan brukes på alle typer kjøretøy, uten store investeringer eller endringer. Steer gjør det mulig å minimere risiko, samtidig som produksjonen økes. Fjernstyr deg inn I en tryggere og mer produktiv fremtid med Steer.